Hvilke øvelser liker du best? Hvilke øvelser? Det er jo mange gode øvelser, men jeg liker alle best når jeg holder på noe med ballen. Hvor man har mange touch på ballen og mye kombinasjoner og sånne øvelser, det er nok det jeg liker aller best. Det beste er å ha ballen i hodet. Thank you.
Ha ha ha.